Gutta, det er Thomas og TK. Gå her, jeg bringer dere en live kommentarer. Her er da Black Ops 2, jeg skal starte med en ny serie som heter Road to Master Division. Og, ja. For dere som ikke vet hva Master Division er, det er noe på Black Ops 2 som heter League Play. Som er akkurat som Competitive. Oh, fuck. Ja. Ah, jeg har ikke spilt. Ok, det var elendig. Jeg brukte feil class, men... Ja, det kan ikke være unnskyldningen min. Ok, prøver igjen. Men jo, så jeg holder på å spille mine første... Eller ikke første match, men mine... Så jeg kommer inn en jævla greie. Jeg har ikke gjort det enda, så jeg aner ikke hvorfor. Åh. Det var en. Tror jeg kommer til å komme til her. Eller fra siden. Ok, det er en der oppe. Fuck. Nei! Ah! Ah, det der hadde jeg blitt sur, ass. Og WS, Search and Destroy, Capture Flag og Hardpoint. Jeg kommer til å spille denne serien her. Klarer å få til planta. Jeg spiller på 5B Accuracy-accounten min, som er League Play-accounten min. Nei, ja, faen. Ja. Silencer er skjøttnek. Nei, jeg skal snipe flere. Fordi jeg aner egentlig ikke. Hans spirit. Gjør det bra, jo. Åh, hold kjøpt av, vær så snill. Ja, 2-0. Klare comeback her, vet dere, gutta. Oi, sorry hvis dere hørte en lyd der. Aner ikke hva det var, hvis dere hørte det. Åh. Teammate er jo så dårlig. Sier jeg det, og så bommer jeg på det lette skuddet her. Ok. Spirit kommer herfra. Kom her, puss. Olle da. Åh, kill ham. Åh, kill ham. Jeg ante ikke at han gikk til høyre der. Han kunne lett ha flanket meg. Han var svart, altså han prøver å rush meg. Det er jo sniper. Dust. Men ja, dere har livestreamet i det siste. Eller jeg har livestreamet. Jeg livestreamet sånn 2-3 timer. Så neste gang, hvis dere har lyst til å se meg spille live, liksom en live session, så sjekk ut AKTK på Twitch TV. Der er livestreamer. Og ja, prøv å bli en stor livestreamer. Jeg er ikke den beste til å livestreame enda, men prøv selvfølgelig å bli det. Åh, fuck. Han så meg. Jeg dør her. Fuck, jeg er død. Kjære død. Åh, faen jeg skatt. Herregud. Teammates, gjør noe da. 0-3-0-3-2-3. Fuck han. Stopp å skyte og greie. Åh, teammates gjør ikke en shit.
irriterende. Oh, fuck. Og ny ultimate. Bitch. Haha. 2v1 her. Hold det da. Sorry hvis jeg blir stille i sånne situasjoner som det der, men det er fordi at jeg må konsentrere meg om å finne ut hvor de andre personene er. Veldig fine. Ja. Hvis dere har lyst til at jeg skal poste mer Black Ops 2, jeg har begynt å spille her igjen fordi at jeg orker ikke gå, så har bare lyst til å ta meg pause fra det. Så hvis dere har lyst til å se med Black Ops 2, så si til meg. Eller hvis det er noen andre kodspillere dere har lyst til å se. Og det var en. Jeg aner ikke. Liksom. Det er en bak der, en her. Åh. Ok. Unnskyld hvis jeg blir stille nå. Fuck. Ok, han er her borte. Prøv bare å... Hvor er han? Er du... Det var ikke smart. Aner ikke hvordan jeg klarte det der, men... YOLO, ikke sant? Åh, ledd da! Pess av for. Fy faen, ass. Ah. Det der spilte jeg bra, for å være ærlig. Heldigvis så husker jeg at det tok 20 sekunder å plante, så rakk det akkurat. Kommer ikke til å bruke R6 Demi med en gang. Bare fordi at du er YOLO. Ah. Det var en, fikk Hellstorm. Det er sikkert oss i en halv runde, sånn cirka. Ok, har du så spillet litt mer sånn heftig? Som dere ser i Black Ops 2, så tør jeg å spille litt mer aggressivt. Fordi... Jeg har mer kontroll i det spillet her enn jeg har i Ghost. Mitt i mitt. Da, jeg kommer til å dø så jævlig. Prøv da. Prøv å ta. Teammate, gjør noe, please. Åh, herregud, teammate. Jeg hater at teammate ikke klarer å dekke meg. Jeg hadde det også, uansett. Men. Kunne jeg fått tatt han der oppe, så hadde du rukket. For han hadde ikke klart å tatt med han opp i høyre hjørne der. Jeg er ganske sikker på. Men ok. Kan fortsatt ha en sjans. Bare lø... Jeg har fått kille her hver eneste gang. Okay.
Bruker jeg nå? Ok, det er en inn der, en inn der. Hva er det for noe da? Ok, jeg gjorde det til en mindre person. Enda en. Klarer jeg å få en ace? Forhåpentligvis. 30 sek. Ikke på min side. Hvor var du? Løp jeg rett forbi deg, eller var du bak meg? Ja, han var bak meg. Fy faen, ass. Hvis du ser på teammateen min, da. Det er en her i hele lobbyen som gjør det bedre enn meg, og det er han som holder laget dem oppe. Faen, ass. Ok, jeg bare går for sniper. Hvis jeg ikke føler sniper her, så er vi dumt. Jeg vet jeg har en AUG 60, og jeg tenkte å kalle den igjen. Nylig teammate. Kom igjen. Er det noe som er på flanken da? 4-2. Hei, lille gutt. Kom igjen. Nydelig, teammate. Klarer du å komme back? 2-7, 2-7, 4-7, 15, 5 liksom. Det her blir verdt å upload uansett, tror jeg. Jeg kan maks få 1 DS til. Eller jeg kan få 3. Nei, 2 maks, tror jeg. Du er nå, så er vi dumt. Men det får vi se på. 2. Faen, da er vi dumt. Åh, kom igjen, teammate. Ja! Kom igjen, teammate, bruk flash. Ja! Lille mini. Han fikk ace nå, da. Nice mini. Gjør flyet ditt. Dere skulle bare sett trynet mitt nå, ass. Jeg var jævlig happy. Ok. Prøv. Ok, mini kan også clutche. Det er bra. Det er jo to på laget som klarer å være i en sånn M1-situasjon og shit. Nei, nei, nei. Jeg og Mini er borte. Nei! Jeg har tapt. Liksom, hva er det hun driver med? Er hun blind? Ja, men det her er episoden av Road to Master Division. Jeg vet det er... Eller jeg vet ikke om jeg skal kalle det Road to Master Division, fordi at det er månedene langt ut på tur. Så jeg bare... Kaller det League Play. Øvelse. Så da har jeg bare en ting å si, og det er takk for at dere så på. Hvis dere liker det dere ser på, vær så snill og fortsett å
eller subscribe. Og hvis dere vil vite hva jeg holder på med, egentlig ikke, for det er ikke så mye der, men følg meg på Twitter hvis dere har lyst. Jeg setter alt i description. Og lik, favorite og kommenter for hva dere vil at jeg skal gjøre neste gang.